Hallo folkens, velkommen til enda en ny video. I dag skal jeg altså vise dere min første win fra Season X. Og folkens, grunnen til at tømmen blir som han blir er fordi jeg har lyst til å vite hva synes dere om sesong 10. Legg gjerne en kommentar innenfor, hva synes dere om sesong 10. Og hvis dere likte videoen, gjerne legg en like, for det hjelper meg utrolig mye. Folkens, kos dere med videoen. Holy! Holy! Den pumpen der var ass. Du kan merke at jeg fikk veggen hans en gang. Åh, her er det min. Sava. Nice! All right, buddy. Wow, Bloom. Bra bygge han. Well played. Han har han nede der, ja. Ok.
Get wrecked, brother. Deilig. Første win i season 10. Let's go. Ai, ai, ai. Boss. Wow. Come here, brother.
Har ikke Matt sett det? Holy shit, jeg var heldig! Jeg hørte igjen som reloader. Hvor søren hittet han med? Ære med mange her, det. Let's go! Det var digg!